Og her er de, vet du. Dette synes jeg er helt utrolig vakkert. Hanna Resvoll Holmsen er min heltinne. Hun var en pioner på så mange felt. Hun var botaniker, naturverner og en utrolig kul dame. Hun gikk alene på Svalbard med en sånn Krag Jørgensen-rifle, det er jo isbjørn der, og slo opp sitt telt og samlet blomster. Det er jo teltet hennes som hun sov i, og så teltet hvor hun presset blomster og fremkalte bilder. Hun var også en pioner innenfor foto. Hun var jo en av de første fotografene som tok fargebilder. Og hun har en enorm fotosamling. Det er et veldig detaljrikt bilde. Det har veldig mange lag, synes jeg. Man må lete i bildet for å se det hun vil vi skal se, da. På slutten av 1800-begynnelsen av 1900-tallet, da hun fotograferte, var de fleste naturfotografene opptatt av på en måte, det store landskapet. Da. Det var veldig sånn, dramatiske bilder. Mens Hanna Resvoll Holmsen rettet kameraet ned på bakken. I noen bilder så kutter hun til og med fjelltoppene for å få oss til å se hva som er nede på bakken. Da. Spesielt de skjøre plantene som vokser i det golde arktiske landskapet. Hennes engasjement for naturvern er i dag igjen høyaktuelt. Og Svalbard er jo også det stedet i dag hvor vi ser klimaendringene best. Det er der temperaturen stiger raskest i hele verden. Breene smelter, og den lidenskapen for denne urørte naturen og at vi må ta vare på alt dette her, er jo virkelig en sånn fremsynt virksomhet hun har drevet med, og som vi har mye å lære av i dag også.